Jeg tror jo for folk som har funksjonsnedsettelse, så må jo svømming være helt topp. Det er 7 utøvere i denne gruppa her da. 2 som er parautøvere, og det er en vanlig treningsgruppe. Jeg føler det er en samkjørt gjeng. De har jo individuelle mål, men de har jo skjønt at det er jo den reisen her som egentlig måler, og den reisen må de gjøre i lag. De har alle ulike forutsetninger for å kunne svømme fort. Og da er jo min jobb som trener da, å hjelpe i den prosessen da, med å utnytte de forutsetningene man har best mulig. Jeg tror de drar nytte av hverandre, både sånn sosialt og i forhold til det med kultur og holdninger. Og jeg tror mange av de funksjonsfriske har godt av å være trenerlammer, parautøvere. Man har kanskje litt mindre vondt i den skuldra eller i foten. Eller den dårlige dagen er kanskje litt mindre dårlig. Så det setter litt perspektiv på ting.